Jeg har aldri vært i min egen app. Jeg vet ikke hvordan man gjør det. Jeg har på telefonen. Ja, ok. Så på pengekortet mitt, da har jeg bare, jeg trykker inn den koden, og så kan jeg se hvor mye penger jeg har på pengekortet. Ja, men de andre kontoene dine? Nei, det har jeg ikke noe greie på. Henter du PC-en din, eller Mac-en din? Og nå skal jeg bare få tatt bort også mørk husby, for jeg tok bort navnet til Kristoffer nå. Så på brukernavnet ditt? Ja. Ja, men blåst i det nå, kom deg inn på Mac-en. Ikke lese, du må ikke lese passordet. Å nei, unnskyld. Ja, det helt riktig. Unnskyld. Vent litt, bare jeg halter meg nå. Skal vi bare se her igjen? Ja, nei. Jeg kan ikke se på det. Nei. Ta bort alle bildene, og så... Ja, jeg skal ta bort bildene, jeg skal bare se en ting. Jeg bare skjønner ikke... Du skal åpne en nettleser. Safari. Ok. Google Chrome. Den kan jeg. Mozilla Firefox. Internet Explorer. Ser du? Du har ikke lyst. Skal jeg bare vise deg et kult bilde? Det er kalenderen min. Synes det er gøy? Nå skal jeg ta det bort. Ja. Vent, Einar. Finn en nettleser. Ja. Vi skal få nettbanken. Einar, bare vent litt. Det jeg ikke forstår nå, hvis jeg legger ned på lite vindu, gul, minus... Og nå hadde jeg ringt til Kristoffer. Og på Timeshare, ja. Så hadde jeg gått rett på Timeshare. Timeshare? Faen hva det heter. Hva er det du snakker om? Sånn at Kristoffer kan komme inn på dataen min. Og han kan se, kan han sitte hjemme hos seg og så styre din Mac? Ja. Timeshare er sånne leiligheter i Spania. Nei, det er det det heter. Sånn, ok, nå går vi på nettbanken. Nettbanken min er Danske Bank. Danske? Eller er det DNB? Danske Bank. Vi tar det. Det er det pengekortet er Danske Bank. Danske Bank. Sånn. Sånn, og så kommer det... Engangskode. Engangskoden din. Da må du ha... har du en liten brikke? Nei. Brikke? Ja. En sånn kodegenerator. Hæ? Ja, for du har aldri logget i nettbanken før. Nei. Men jeg klarer å gå inn på... Jeg har på den appen her, og da kan jeg se pengekortet. Sånn at jeg kan si fra hvis ikke jeg har penger. Ok, får se på appen. Legg vekk det grønne. Okay. Nå skal vi gå inn... Jeg elsker deg, Jan. Jeg elsker deg. Jeg skal bare vise deg, naboen min er gay. Kommer ikke å flikke der. Jo, jeg skal vise deg etterpå, Einar. Se bare her. Du skal ikke vise deg, jeg skal prøve å hjelpe deg. Vent da, jeg gjør det. Jeg kommer. Et sekund. Et sekund, Einar. Hvor er jeg skulle? Du skulle på nettbanken. Rart du har glemt det. Nei. Ja. Nå har det skjedd noe. Det har jeg på pengekortet. Det har jeg aldri hatt. Det var veldig mye penger. Hvordan har det skjedd? Normalt sett så får jeg bare lov av 5000 kroner på pengekortet. Det sikkert, skulle det sikkert være 20.000, så har han trykt feil. Tror du det? Jeg har aldri hatt så mye penger før på kortet mitt, for det får jeg ikke lov til. Det skal vi ikke si til han. Nei, det skal vi vel ikke. Det er vår lille hemmelighet. Jeg er på ditt dag igjen nå. Ja.